Mange lakser var det vi fikk første året, husker du, Gunnar? Av villaks. Var det tre? Jeg tror det var tre. Ja, det var tre som var i denne som villaks. For det var jo, da vi begynte med garnfiske og sånt, og gått til noen behandlinger, var et faktum at vi måtte skjønne oss for å få sandfisk. Da var det jo alle midler i bruk, både stang og garn og not og alt mulig for oss å få tak i sandfisk. Og første året så sier Gunnar det at det tre vi fikk tak i. Det var jo sånn at vi klarte jo ikke å prate på flere dager, og haka hang jo ned på brøstbenet. Helt uventet å finne noe villaks. Og året etter da, så var det jo litt freskere enn mot i oss gamlingene når vi var i elva og rota. Og fikk tatt opp riktig nok mye oppdrettslaks, men innimellom så var det noen ville som gikk til genbanken da. Så det ble vel cirka ti familier da. Men på Røya har vi jo 40 familier som stammen er basert på nå. Så det var den historien. Og de dagene vi fikk bekreftet villaks, så da var det godt nok, til og med kald kaffe var vi enige om Gunnar i stedet. Vi har hengt oss et bilde ut i gangen her av en av de virkelig fine eksemplarene som vi tok i dag. Så de dagene var det godt nok med kald kaffe. Det var helt i orden. Det var store dager. Og det er jo av de fiskene, som sagt, de her som vi avler på nå, skal sette ut nå i sommer igjen, er basert på. Så vi håper jo at vi lykkes med det arbeidet som vi driver på med her. Vi legger noe hjelp og sjela i det. Ja, genbanken, der har de jo det som vi hadde som stamfisk, det er jo sendt nedover der, og det har jo de avlet på da, og har avlstyr gående hvert år som vi får rong ifra. Og den rongen er jo desinfisert før å komme hit, og blir pakket og lagt på is. Så blir jo desinfisert her når du kommer hit, og du legger inn. Og før vi får sett ut noen ting, så har vi jo veterinærer her også. Og tar dem under lupen for å se om det er noe gyro på dem. Om det kommer noe smitte inn i anlegget her på under klekking. Så den laksen vi har her, den fisken vi har her, uansett det er ørret, røye eller laks, så er det smittefritt. 12.000 individer per liter rogn, og det er 8 liter rogn i 4 kar når det gjelder laks. Og 8-9 liter ørret, som 15-17.000 individer per liter, kanskje. Litt mindre rogn, så det får litt større antall per liter. Ja, da håper vi jo på at den vokser jævlig fort. At den kommer seg til havs og vokser enda mer og blir stor og sterk og kommer tilbake igjen. Det, den første laksingen som vi sette ut etter rokinonbehandlinga gikk mestparten antagelig ut nå i vår. For da var han blitt så stor at han smartiliserer og tar til havs. Så vi håper jo at den kommer tilbake igjen. Finn veien til dalen igjen. Hva tid blir det mulig å fiske på laks igjen? Vi har jo fisket allerede. Det er noe med elfiske for å løpe, og da gjør vi jo sånn med de største 12 cent. Men, ja, fiske. 5 år etter at de første begynner å komme tilbake ut av havet, så er det mulig å fiske antagelig. Selv om det ikke blir noe salg av fiskekort og sånt noen ting, det blir vel organisert sånn at grunneierne får drive et prøvefiske og se på
hvordan det ligger an med helsa på den fisken, og gyroen holder seg under vei. Og det er den største bekymringen min. Fordi denne nasjonale planen om utryddelse av Gyrodactylus salaris i Norge, så har jeg inntrykk av at det stort sett er bare grunneierne som skal gjennomføre den nasjonale planen. Turistforeningen svikter totalt. De er ikke med i den nasjonale planen. Tollvesen er ikke med i den nasjonale planen. Kommunen har ikke vært veldig aktiv i den nasjonale planen. Så hvis ikke det blir tatt på alvor, smittefaren, jeg tenker på det området vi bor i, og den turiststrømmen som er over grensen i mellom de her tre landene, så kan det godt hende at alt det arbeidet og de pengene vi har brukt her nå er bortkastet hvis det ikke kommer flere på banen enn akkurat grunnøyre. Det er ting som må tas tak i. Og for dem som kjenner meg rett, så har jeg begynt allerede. Jeg prøver jo også å mobbe dem til fornuft da. De som driver i turistbransjen, de snakker om at de er så bærekraftige, og de driver så bærekraftige. Men så lenge de ikke har ordet Gyrodactylus salaris med i planene sine, så er de ikke i nærheten av å være bærekraftige. Det er bare å rødme av. Det er et praktisk forhold. Det er veldig få som snakker om Gyrodactylus salaris. Nå er det rotemolen behandlet, så nå er liksom elva frisk, og nå trekker vi på skuldrene, og så er det bare hei hei. Men det er jo Gyrodactylus salaris, det varer jo litt lenger enn akkurat til helgen. Smittevern må drives så lenge det finnes Gyrodactylus salaris i Finland og Sverige. Og skal den nasjonale planen gjennomføres, så er det et prosjekt som mest sannsynlig kommer til å være evigvarende. Og da må flere enn grunneiere på banen. Vi har jo... Da vi begynte å diskutere Gyrodactylus-problemet og utrydding av Gyrodactylus salaris i området her, så var det... Det var ikke alle selv i planleggningsfasen som hadde tanke for smittevern. Etter at rotenonbehandlingen var over, for da var det jo ingen fiskere i elva som kunne smitte elva. Men problemet er jo ikke fiskere. Problemet er alle andre som bærer med kano, kajata, våtrakta, you name it. Det er dem som er smittefaren, og dem kommer gjerne tøflene på komalene over fjellet. Og har ingen muligheter til å se på sett og oppslag som vi setter opp her nede i bygda.